Nå skal vi vise øvelsen felling trinn for trinn. Med meg i feltet har jeg motorsaga mi med 20-toms sverd, loddesnor for å finne ut om det er noe helling på treet, to kiler, en jeg skal bruke og en i reserve, og økst å banke med. Før jeg kommer til feltet har funksjonærene merket opp en sikkerhetszone på 2 meter unna treet. Det er også merket opp en zone på treet som er 20 cm over bakken. Mitt kapp skal være under her. Når vi kommer til fellested, setter vi av en halvtime før vi begynner å tevle til å se over linja vår. Da skal du rydde sikkerhetszonen din. Fjerne alle kvister som potensielt kan være i veien for deg. Fjerne alt som gjør at du kanskje kan ha dårlig sikt til der du vil felle. I dette tilfellet så har jeg lyst til å felle treet den veien. Da må det være rent og fint der. Hvis det står trær i veien, så går det an å få funksjonærene til å hjelpe deg å fjerne de. Se etter hvor du har tenkt å ha retretten. Når jeg skal felle den veien, så har jeg lyst til å gå denne veien når treet mitt detter. Da er det ekstra viktig at den zonen her er fri for snublefarer. Når du er ferdig å rydde og sett etter at alt er fint, da er det viktig at vi da ombestemmer vi oss ikke. Da er vi ferdige. Vi bruker ikke noe tid på dette når vi kommer tilbake og skal felle treet. For å finne ut om treet mitt heller noen vei som jeg må kompensere for, går jeg 15 meter unna treet i den retningen jeg har lyst til å felle. Og så måler jeg 15 meter opp på treet med et gammelt jungeltriks. Pinnen vannrett mot øyet med strak arm. Vipp rett opp. Tommelen i bånden av treet. Og da er tuppen på pinnen ca. 15 meter opp på treet. Hold det punktet så du vet hvor 15 meter på treet er. Og så må du opp med loddesnor og se om treet er rett i forhold til snora. Det treet vi skal felle i dag er ganske skjevt. Det heller, jeg må kompensere ca. 50 cm den veien. Det ser jeg fordi når jeg har loddesnora i senter på toppen, så er den ca. 50 cm til siden i bånd. Når du kommer til arenaen og du skal felle, går du ikke inn i sikkerhetszonen før du får beskjed. Når du får lov, går du til treet. Ser over treet at alt er klart. Det skal det jo være, siden du gjorde det pent og ordentlig i sted. Så skal du plassere pinnen. Da står det en funksjonær 15 meter unna. Og min jobb er å geleide han, så pinnen blir satt riktig. Litt den veien. Ja, det er bra. Flott. Når du får startsignal, begynner du fra bak streken. Ta med deg kile og motorsag. Skjærer først et snitt langs treet, der du kommer til å møte brytekanten. Nå er jeg nødt til å bevege meg litt. Derfor setter jeg sverdstuppen her, for da er den i ved. Da har jeg lov å bevege meg. Og flytte meg til siden av treet. Jeg gjør akkurat det samme foran, for at treet skal få en fin kant å dette på. Skjærer et snitt foran på treet, før jeg setter inn og skal skjære underskjæret. Når jeg har gjort det, skal jeg begynne på underskjæret mitt. Da passer jeg på at sverdet mitt ligger så vannrett som mulig. Skjærer så langt inn, så jeg tror det er ca. 1 sverdbredde på min side her. Setter inn barkstøtte. Setter meg tilbake. Sikter meg inn på pinnen. Når jeg sikter, så bruker jeg siktelinja på saga. Og så må jeg se etter hvor langt inn jeg har sverdet i veien, for jeg skal like langt opp pluss 1 cm for å få riktig vinkel på den klokken vi skjærer ut her. Da måler jeg meg til hvor jeg skal begynne, og så skjærer jeg ned sånn. Pass på at du heller har kuttet litt for langt ut i klokken enn litt for langt inn. Skjærer du for langt inn, så påvirker du både klokkens dybde, men også siktet ditt, og det vil du ikke kødde med. Når du har gjort det, så skjærer du en lignende skive her, for å få god sikt der du skal ha brytekanten din. For dette her
er et område du er nødt til å ha veldig god kontroll på når du skal skjære hovedskjæret etterpå. Setter du tuppen i ved og går tilbake hit. Nå er vi ferdig med styreskjæret. Nå skal vi skjære hovedskjæret. Da er det viktig at du står litt godt bak på stokken, så ikke du får kast på saga. Full gas. Inn godt bak styreskjæret. Inn så du har styreskjæret på 90 grader i forhold til der du står. Og så stikker du sverdet inn. Når du er ute på andre siden, så kan du bevege din side av sverdet, sånn at du har passe avstand eller passe tykkelse på brytekanten din. Stikk inn barkstøtta. Lene deg over. Og sikte deg til passe avstand på motsatt side også. Når du har gjort det, skjærer du litt bakover. Trekker sverdet halvveis ut. Og ut. Vær veldig nøye på at du sitter igjen i en trekant her. For den trekanten er alt treet henger i når du har tatt ut saga di. På med kjedebremsen. Da skal vi ha kiloøks. Bank inn kila. Så du er sikker på at den sitter godt. Skjær av sikkerhetstrekanten din. Hvis treet detter, kan du gå bak med en gang. Hvis ikke, må du banke mer. Når treet detter, tar du med deg saga og finner et retten. Tida stopper når treet detter i bakken. Da er tevleren ferdig, og stokken skal dømmes. Dette er klokken som har sittet her. Den skal være 45-55 grader. 46,8, det er ok. Vi sjekker dybda på styreskjæret. Den skal være 7-12. Her er 9,5. Det er veldig bra. Nå skal vi måle høyda og bredda. Det gjør vi samtidig med et spesialvinkelmål. Vi setter høyde og bredde og passer på at den er i vater. Bredda skal være 2,5-3,5. Høyda skal være 2-3,5. Og verste utslag er det som teller. På denne siden er bredda 2,9. Det er innenfor. Og høyda er 2,6. Det er også veldig bra. På denne siden er bredda 2,9. Og høyda er litt mer. Den er 4,3. Så da blir det også litt trekk på høyda.